Hei, jeg heter Toril Birkeland og er avdelingsleder i Kreftklinikken for avdeling for klinisk service. Dette bygget og kreftrehabiliteringssenteret er nystartet og et veldig viktig framskritt i å bygge bro mellom spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten når det gjelder å ta vare på kreftpasienter. Det er i overgangene det svikter, sier helseministeren, og det sier også brukerne våre. Så nå har vi fått en mulighet til å bygge opp et kreftrehabiliteringssenter som både skal ta imot de som er ferdigbehandlet for kreft og sliter med senvirkninger og komplikasjoner av behandling, og de som lever med spredning av sykdom, men som kan ha et godt liv i mange år med de nye medikamentene og ny behandling som er kommet for kreft. I Oslo så er det faktisk, med Oslo og omegn, så er det rundt 40 000 pasienter eller mennesker som lever, som har kreft eller har hatt kreft. Og vi vet at 1% av de har store bivirkninger etter behandling og sliter med å komme tilbake til jobb eller komme tilbake til hverdagen sin. Og livskvaliteten oppleves ikke god. Det er i forhold til dette å leve i ingenmannsland, at man er kanskje frisk for kreft, men man er likevel føler seg ikke frisk. Så dette senteret er viktig for pasientenes livskvalitet og det å komme tilbake til arbeid. Og så er det viktig for samfunnet, rent samfunnsøkonomisk, at vi kan bringe flere pasienter tilbake til arbeid. Arbeid er en viktig del av livskvalitet for de fleste mennesker. Og når man tenker rehabilitering og opptrappingsplan for rehabilitering, så er det veldig fort å tenke tradisjonelt på muskel-skjelettsykdommer og andre som ligger i den gata. Jeg tror at myndighetene og vi må sammen tenke at kreftrehabilitering er en veldig viktig sak som vi må komme i møte. Vi snakker om en tsunami av kreftoverlevere de neste årene, og da må vi møte den bølgen på en god måte. Dette senteret her vil være viktig i så henseende, og jeg håper vi etter hvert skal både få et forskningssenter her på kreftrehabilitering og også en nasjonal kompetansesenterfunksjon. Så det blir liv i alle etasjene i bygget. Det er drømmen vår.